Luke Holmsteg? Nei, ikke sånn skamstekt. Nei, men skamstekt? Bare sånne, så vidt du har lunket på dem. Ja. Ja, vil du ha en part av seg her, da? Kommer det bil? Ja, men hunden er sur, altså, det at det ikke noe... Takk skal du ha, Arel. Du et herlig menneske. Et skjønt menneske. Et unikum. Ikke så aller verst. Jeg går og utropte han en modell for alle andre. Det var ikke Gyda enig i. Nei, vel ikke det. Men altså, når det er sånn bollprek, så tåles det. Ja. Uff, hit rakkeren heter det. Het. Ja. Har du frøset, Hans? Hæ? Har du frøset? Ja. Og nå skal jeg ta lua bakover så du ser at det er meg. Ja. Ja. Skal du ha en børsmutt, eller? Ja. Nei, jeg tror det er bra. Ja, for da må jeg ta opp en på seg selv. Du må fore hundeføreren som går som en elg.